være her nede på 9 måneders treningsopphold, hvor du kun fokuserer på fotball? Ja, først og fremst så ønsker jeg å utvikle meg teknisk. Jeg ønsker å bli en bedre spiller som kan beholde ball og som kan holde andre motspillere fra meg. Så det er mest teknikk jeg skal jobbe på. Sånn utenom treninger, hva er det du gjør for å få mest mulig utbytte av alle øktene her nede? Nei, det er å spise ordentlig, sove, og så hele tiden gå gjennom økta etterpå økta og se hva jeg gjør bra og hva som er gjort dårlig. Hvordan tror du det skal bli å være her nede, trene gjennom vinteren i stedet for å være hjemme i kulla og snøen hjemme? Nei, det blir jo deilig å ha litt varme, men jeg er fortsatt kjølig, så det er fortsatt kaldt, men nei, det blir gøy. I hvert fall deilig å få trent på en skikkelig bane og sånn gjennom vinteren nå. Ja, det blir deilig. Nå har vi Mikael som er ganske sliten, som står over økter og sånn, for han ikke helt tåler treningsmengden, men det blir bra. Supert. Ja.